fikk jeg to musikkstykker på den andre, så var jeg helt utladet, for det var en sånn intens oppmerksomhet gjennom hele den her Beethoven-konserten. Fulgte med på alt på en helt annen måte enn jeg vant til å gjøre. Men jeg har på et så langt, altså et 40 minutter så langt klassisk musikkstykke. Så jeg var tom, jeg, når jeg kom til etter pausen.